Ja. Vil du få brødskive? Vær så god. Hei, bloggen. Eller hva man sier. I dag har vi bestemt oss for å holde oss hjemme. Eller i hvert fall vente litt da. Ikke ha så mye planer. Fordi jeg har innsett at jeg må bare få litt mer kontroll over rutinene med Astrid. Det sklir så fort ut når man har så mye planer. Så i dag så har vi bare tatt det rolig og sovet lenge og slappet av. Så skal vi ned til byen etterpå og møte Olav og Jenny. Ja! Så det er deilig å bare ta det helt med ro. Den siste uka så har vi drevet med noe som heter Ferber-metoden. Og det er en sovemetode, hvor du skal la barnet ligge i fred og rett og slett skrike seg i søvn. Det høres veldig brutalt ut. Det er det også. Men man skal gå inn i faste intervaller da. Man går inn i starten hvert tredje minutt, og så hvert femte, og så hvert syvende. Så, og det gikk jo over all forventning. Det gikk så bra. Hun har sovet 10-12 timer hver natt. Og ja, det er helt utrolig hvor greit og smertefritt det gikk. Vi var jo forberedt på et lite helvete, men nei, det var en drømmemetode for oss da. Jeg skjønner at ikke det er for alle, men vi var heldige. Men i dag så gikk det ikke helt sånn som planlagt, fordi nå har hun blitt så stor at hun står i senga. Og jeg tror hun hadde greid å komme seg ut hvis hun hadde bestemt seg for det. Så da ble det rett og slett en liten morgenlur i mamma og pappa sin seng. Så det var veldig koselig da. Nei, det var veldig koselig. Men det var ikke helt Ferber-metoden. Så. Hey!